Hei opp, Malawi her. Nå har jeg byttet ut de fleste av flyene. Jeg kjører litt på tier 5 nå. Det er litt sånn merkelig. Litt vanskeligere enn på tier 4. Men samtidig så har jeg... Ja, jeg liker spesielt et par av flyene ganske godt. Skal se om ikke vi får det opp her nå. Ja, denne her IL-2 synes jeg er ganske kul. Og JAK-7B er også ganske kul. Og de bombeflyene er ikke verst de heller. Selv om jeg ikke er så glad i å kjøre bombefly. Skal vi se her. Denne er litt sånn... Litt seig da. Men samtidig så har han... Veldig bra med ildkraft, ser jeg det her. Og jeg har med meg 8 raketter og 4 bomber. De er vel... Jeg tror bomben er 100 kilo, som jeg ikke husker feil. Det er sånn... de funker til det meste. Sånn, ta ut tanks og sånne ting, men... enkel sånn større pill og... pillboks, er det vi kalles. De trenger kanskje et par bomber, eller... Ja, og selvfølgelig båter og sånt, men... Det er veldig greit til det meste. Og så... Hvis det da... er litt grann... forsiktig med fingeren, så... skyter jeg ut 4 raketter, og da kan jeg skyte... Åh, nei! Åh, nå var jeg litt for opptatt med å prate her. Sånn er det går da. Jeg prater i vei, og jeg hopper ut i fallskjerm. Ikke helt bra. Ja, ja, nå får vi ta ut jaken da. JAK-7B. Den har... den er mer manøvrerbar. Det er jo en fighter. Den andre er en heavy fighter. Og det sier jo seg selv at den er litt, litt tregere å manøvrere og sånn. Så den er liksom ikke like kraftig som et bombefly da. Sånn, den tåler ikke like mye skudd og sånn som et bombefly, men den tåler litt mer enn denne her. Vi ser at denne her kommer i stemoten. Ok. Ah, det var voldsomt sett å bombe nå da. De rakettene. Kom til hvor du lagde litt. Jeg lurer på om det er rett og slett noe. Jeg synes jeg laget de sted. Jeg har hatt noen problemer med... med nettet. Det er hvis det... innebygde nettskakkortet på hovedkortet som ikke er helt present lenger. Jeg vet ikke helt hva det er, men nå har jeg suttet i et annet nettverkskort da, en sånn litt løst nettverkskort. Jeg lurer da på om jeg skal bruke det som en unnskyldning til å oppgradere hovedkort og prosessor. Det hadde egentlig vært veldig kult å gjøre. Og samtidig så liker jeg ikke å oppgradere maskinen bare for å oppgradere. Jeg vet ikke hva det er. Men, ja, sånn er det med. Nå har jeg hatt denne maskinen sånn som den er. Jeg har oppgradert grafikken en del av sånn, men den er ganske uforandret. Hvor lenge har jeg hatt den? Jeg tror det var 4-5 år eller noe.
Den er ganske... Den er ganske gammel sånn i datasammenheng, da. Så da... skal vi se om vi klarer å lande her. Det er veldig sånn fucket, da. Se. Der. Så bremser vi. Åh, nei, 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 kom igjen nå. Åh, nei, nei! Åh! Hva var det for noe tull, da? Crash landing. Nei, jeg gidder ikke vente så lenge. Rett og slett, jeg gidder ikke. Der, ja. Denne har 1000 kilos bomber, det er ganske greit. Denne er en av disse bombeflyene man ikke kan skyte med selv. Ja, en ting jeg ikke har fått vist her, det er det at... Altså, nå... møter jeg fly som kan skyte meg ned mye fortere. Altså, uansett hva flyet kjører jeg går. Og da blir det litt annerledes. Det blir enda mer sånn på høyere tider. Folkene begynner til å skytte på noen fly. Altså det blir liksom mer og mer sånn på hver tid jeg må gå opp. At man kan skytte ned andre fly med færre skudd, men det går jo også andre veien da, at de andre flyene kan skytte deg ned med færre skudd. Da blir det en helt annen måte å holde på å fly på. Det er mye mer sånn man må klare å komme seg fort inn og rett vekk. Ja. Man må tenke på hva vinkel klemmer man på meg. Ja. Komme inn fra siden og sånt. Ikke ligge bak en annen fly på det. Det er heftigere. Halekanoner og sånne ting. Hold igjen her. Altså, hvis jeg... Oi. Hvis jeg får et godt treff på en av de her tanksene, så er den ferdig. Nei, der får jeg på meg. Så nå har jeg en bak meg. Og ligge meg litt sånn vannrett. Ja, vi kan danse litt. Dans. Nå ser vi ikke noe nærmest her. Skal vi prøve denne her? Flat gear. Av en gang. Og vi kan lage røyk. Ser ut som vi holder på oss. Og så oppgjør vi farten. Oppgjør flaps. Bare liksom lage litt større muligheter for å få truffet han. Og hvis du får han til... Nei, nei, nei. Hvis du får det flyet bak deg til å passere, liksom. Så er det plutselig en helt annen situasjon. Oi, det var bra. Kritisk treff. Jeg må kikke på kartet her. Ok, jeg må se. Hvis jeg kommer igjennom her. Levende. Nå kommer det. Så det er 240. Ja, det bør jeg gå. Jeg skulle likt å ha litt større fart. Jeg prøver å tyne mot meg litt nå. Lyset som har ladet om der bak. Og
ikke helt sikker da, men hvis du ser det tegnet på den røde prikken som ligger bak meg, så er det ikke en trekant, og det er ikke en sånn rutetegn. Det er litt sånn, mer sånn, hva skal man si, litt avlang klump. Og det tror jeg er en sånn attack da. Men du ser det kommer ganske godt med skulder. Det var litt sånn, jeg må bare forsøke å gjøre mest mulig skade før jeg dør. Oi, der kommer det hjelp. Ja, men det er bra. Nei, det var ikke det. Jeg tar ut gjersene, flapsene, senker farten. Og så skal jeg ligge helt ned til. Oi, han er vekk. Deilig. Skal vi inn til reparasjon? Reparer meg. Så litt høy fart, men den synker ganske fort. Står den der i ro? Ja. 250, det er helt fint der, vel? Ja. Det der ser litt sånn snort ut da. Der var han ferdig reparert, så jeg, og da ble flyet hans flyttet til begynnelsen av rullebanen. Ja, stopp, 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 stopp. Ja. Landing. Og jeg må vente nå i 15 sekunder til, så kan jeg ta av igjen. Ferdig reparert og med full ammo. Der. Hvorfor begynner jeg ikke å kjøre? Der. Ta flaps nå. Greit. Gjørs med en gang jeg er av. Når du... Det er jo noen sånne her missions man kan ta, som liksom får øve seg da. Og da sier de vel at du skal vente til du er godt oppe, altså godt klar av rullebanen før du tar opp hjulene. Jeg pleier å ta de opp så fort jeg er oppe, altså så vidt, bare så vidt over bakken. For da øker farten, og det at man liksom må lande igjen med en gang, det er så lite sannsynlig at jeg ser bort ifra det. Jeg hadde gjerne ikke sett bort ifra det i det virkelige livet, men det er tross alt en høy med piksler man risker å krasje med, så det er ikke så farlig. Skal vi se. Og gesten kommer ganske kjapt ut igjen hvis du da tar av, blir beskutt og finner ut at du skal snu den igjen. Jeg kan slippe flere bomber her. Bam, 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 bam. Og så kan vi ikke... Åja, fein. Ja. Det var vel ikke noe spesielt god omgang, men det er jo greit å se at det er en del dårlige omganger også iblant. The final blow. Hurra! Nummer 13 på laget. Kjempegreier! Ja, og det var ironi nok for i dag. Så da sier jeg tulledu og pip pip.